Da vi gått, har jeg gått i opptak. Teste en litt annen måte å sette opp grønnveggen på og chroma key. Der jeg har, etter å ha sett på en haug med videoer, har sett at, eller vi har vel egentlig visst det her hele tiden, lysrekka her, som er nærmest som den vi bruker, som vi bruker til å lyse opp veggen, altså kan bli 3, 4 og 5, har ingen spill. De lyser kun opp den grønne veggen. Og jeg har satt dem sånn at de ikke får noen hotspots, eller så lite hotspots som mulig. Det vil si at selv om det ser veldig jevnt og fint ut for oss, så er det ikke nødvendigvis så jevnt og fint. Jeg skal ta og skru av kromakeyen, så vi ser den grønne. Vi ser at det er litt skygge nede i bunnen på den, men i og med at jeg klarer å... Og her nede er det litt skygge. Men jeg står ganske langt ifra, og så har jeg et nært, litt nærmere bilde. Jeg er faktisk så her langt ifra veggen. Og det er hvor skyggen kommer inn. Men som man vil se er at hvis jeg skrur av de to talentlysene jeg har, jeg har nummer 10 og nummer 2, som, nei, 8, nei, 10 og 2, som bare lyser på meg. Jeg har pin og litt fill. Så jeg skrur dem av. Så er det marginalt hvilken effekt det har på bakgrunnen. Du kan si at jeg er blitt helt mørk. Jeg har fått en veldig klar silhuett. Og det er sånn det skal være. Skiftet til kamera 2. Er det fremdeles de to talentlysene som styrer hvordan jeg ser ut. Nei, styrer ikke hvordan jeg ser ut, men hvor mye lys jeg får. Men det er ingenting spill ifra meg. Det eneste lyset som kommer på meg nå, det er de to baklysene som skal til for å lyse opp skulder og få litt lys bak, sånn at det ser ok ut. Så hvis jeg nå skrur på kromakeyen igjen, bakgrunnen ser bra ut. Og keyinga mot den bakgrunnen ser også bra ut. Ser rundt hår, skjorte, topp med skjorte. Jeg har ingen spill ifra den grønne veggen på meg. Hvis man av en av meldingen skulle få grønn farge over kantene, så skal vi sette på rosa folie. Ja, så fint som rosa. For det rosa lyset vil kansellere det grønne. Og dermed så får du ikke en sånn grønn refleksjon bak på skuldrene og sånt. Det var litt artig. Det kan vi eksperimentere med. Skal jeg skifte til kamera 1 igjen. Og vi ser at jeg har fremdeles ikke fått noe mer lys på meg. Keyinga ser bra ut. Jeg trenger ikke å gjøre noe mer med det. Vi kjører 50p. Jeg har ikke testet det på 25. Men det der ser ut til å fungere uten at du ser det grønne imellom. Det er ikke interlacing som pågår her. Så skrur jeg på talentlys. Først så tar jeg av kromakeyen, sånn at dere ser at når jeg skrur opp talentlyset, så skjer det ikke så forferdelig mye med lyset i bakgrunnen. Litt grann selvfølgelig, men ikke så veldig mye. Så jeg endrer ikke på noen hotspots. Jeg har ikke noen skygger, jeg skal altså helt bak. Jeg skal flytte bordet litt rann, så jeg ser. Jeg skal altså helt bak hit før vi begynner å se skygger som på en måte blir i veien for der jeg skal være. Så går jeg altså og skrur på kromakeyen igjen. Jeg skal ha en fjernstyrt switcher, så jeg kunne switche på her. Det går kanskje an å sette opp en sånn ATEM på iPad. Så jeg tror jo dette er et bedre oppsett enn det vi har hatt. Men jeg mener fremdeles at det vi burde kjøpe er sånne fluoriserende bokslys som står enten på gulvet og lyser opp, eller på siden og fyller ut. Og det, er, det som jeg har sett er fire lysstoffrør i hver kasse som ikke har noen som helst form for spot. Altså man får ikke noen bright spots, den fyller kun. For det er ingenting i det lyset som gjør at det blir sentrert.
Og det det som man faktisk bruker på profesjonelle grønnskjerm setups. Så, sånn er det. Tror det her er bra. Neste gang jeg skal filme noe, så kommer jeg til å sette det opp sånn her. Så får noen andre stille det tilbake hvis de vil ha det. Tralala.